Boka Erik Raude av Majestein Morten. Men jeg fatt hos han julegave hos han Erling. Jeg gjemte den for å kunne ha med på fjell. Det var interessant. Den første boka som han skrev om han, Erik Raude, helt siden stod litt i sagaen. Så det er jo litt interessant å lære seg litt historie på den tiden. Ja, da er det morgen. Jeg har nå spist. Nå drikker jeg bare kaffe. Og vinen har stillet helt, så i dag så kan det kanskje bli en bra dag. Grei temperatur, den er minus 0,8. Det er greit at det er litt kuldegrader. Ja, jeg fikk nå lest over en tredjedel av boka av han. Øystein Morten og han Erik Raude. Og det var interessant. Han reiste i fotsporene, han på Island, på alle de plassene som han, Erik Raude var der. Det var jo mange plasser. Og fortelte de dramatiske historiene som endte med at han, Erik Raude ble lyst fredløs og måtte reise til Grønland. Og da måtte han jo rømme for andre gang. Som 15-åring så måtte han jo rømme langt med faren fra Norge og til Island. Men han får et problem med han, Øystein Morten, for han vil jo reise til Grønland også og gå i fotsporene der. Men han er på Island i 2020, og da kommer korona. Og det er så vidt han klarer å komme seg fra Island til Norge på grunn av alle restriksjoner som kom. Og da kunne han ikke reise til Grønland. Men han gjør en jævla smart ting. Han selger hytta for 1 million. Og så kjøper han seg en sånn superkraftig datamaskin, som koster flesk. Og så installerte han forskjellige program der, og matet med alle mulige slags opplysninger fra Google Earth og YouTube og alle mulige filmer. Altså. Og så færer han med sånn virtual reality og reiser til først til Island med fly og følge i fotsporene og reise til Erik Raude når han dro til Grønland. Og det er utrolig virkelighetstro. Og han kan stille inn hvordan tid er på året. Da får han landskap og været sånn som det kan være. Så kan han stille tid på døgnet. Han kan reise om natta. Da får han stjerne og måneskinn og nordlys. Så det er... Det er ganske fantastisk. Og det er man jo i det, altså. Det er jo det man må skaffe seg når man blir såpass gammel og man klarer ikke å komme seg gårde på videre. Skaffe seg en sånn der superdatamaskin og VR-briller. Så kan jeg fære inn på vidda og fiske og komme til de vannene som jeg drømmer om å komme til. Som er flere dagers marsj unna. Og så
stiller jeg inn på fullmåne, sørøstvind og fiskerøye. Det blir perfekt. Jeg kan jo sikkert få de fiskeopplevelsene. Og det er håp. Det er håp. Kommer med nedbør, ja. Nedbør nu. Jeg håper ikke det blir så jævlig mye. Det er ikke et vindpust i vinterfjellet. Jeg hører bare min egen pust og skrittene mine som knaser stillheten når jeg går. Langsomt siver blåtimen inn i fjellheimen min. Mot vesthimmelen tennes en varm glød der sola ligger tapt. Klokka 6:30 blir det lyd i fjellet. Den første rypestegen kakler i øst. Han får straks svar fra vest. Så kakler de alle i nord, sør, øst og vest. Ikke lenge etter tennes de første lyssterke stjernene over leien. Så tennes de alle sammen, en etter en. Det går mot natt. Det går mot nordlys. Prøv å dra til Drøyevann. Og se om vi kan få noe fisk og aktiv fiske der. Ørreten, han tar jævlig dårlig hit på sin aktiv.